Montertomta på Brakerøya har siden i vinter vært byggeplass for en ny jernbaneundergang i stål og betong. Siste helg i juni ble jernbanesporene kuttet og heist vekk. Mannskap, gravemaskiner og lastebiler rykket inn. En rullebane og fundament for undergangen ble støpt. Og arbeidet pågikk døgnet rundt. Jørn og hans team fra Sarens hadde tatt på seg flyttejobben. En spent, men avslappet teamleder tok kontroll over den fjernstyrte monsterløfteren med 240 punkteringsfrie hjul.